Da var vi ute I reiser igjen, og vi skal nå fly med Norwegian til Los Angeles. Vi får lov til å gå ombord I flyet før alle andre, så vi skal se innsiden av flyet. Så vi ser da hvor bra premium-delen til Norwegian faktisk Skal jeg kjøre bare en bilspråk? Ok, nå stikker vi inn I cockpiten. Nå vi inne I cockpiten. Kan ikke dere introdusere dere selv også? Ja, mitt navn Knut Olav Myhre. Jeg kaptein på denne Boeing 787 Dreamliner. Jeg hedder Brian Pedersen. Jeg også relief-kaptein på den her Boeing 787. Klareringer. Ja. Ja, det gjør det, ja. Knut. Stille. Nei. Hvor lenge har du vært pilot? 30 år. Ja, det var det. Oi, oi. Kult. Ok, ikke dårlig. Du sitter rett ved siden av meg her. Da sitter du her, jeg sitter der. Dette ikke dårlig. Så dette her premium hos Norwegian. Eivind Hellstrøm kommer og serverer oss nylig kjøttkaker etterpå. Setene ser kjempebra ut så langt. To ganske store seter, så jeg tror den turen her på 11 timer cirka kommer til å bli ganske komfortabel. Jeg tok kylling, hva tok du? Biff. Biff, da får vi prøve begge deler. Så vi tenkte, til nå så har turen vært veldig bra. Vi skal gjøre en liten review på maten. Nå får Tommy biff. Thank you very much. Do you drink something else? Yes, beef. Pepsi Max. Sit here, please. Bare litt påfyll med Pepsi Max, så skal vi sjekke ut maten. Så da kjører vi bare B-roll av maten. I cockpiten. Kjempefin tur. Du fikk ikke til å lette da. Jeg fikk det til. Du trykket ikke hardt noe på bremsen, det greia? Det tar vi ikke med. Vi viste ikke at du lettet. Ah, ja, okay. Vi har sittet her sånn. Egentlig hatt en kjempefin tur. Cirka 10 timer. Vi prøvde å filme litt fra turen. Jeg holdt kameraet med haka, så dere fikk litt første... Ja. Hva heter det? First view. Maten var faktisk jeg tror jeg den, sånn. Overraskende god, det helt ærlig. Noe av det beste maten jeg har smakket på by. Ja, det Setene jo ikke de beste premium-setene, men de fortsatt kjempegode. Men for meg så var maten pluss, benkassen og at vi skal ha den til Los Angeles. Det direkte fra Oslo, og det gull verdt. Det verste jeg vet mellomlandinger. Så kjempefin tur med Norwegian. Nå skal vi nyte noen dager I LA.